heter Iman Meskini og jobber som skuespiller og foredragsholder, og jeg er 25 år. For meg så er det veldig viktig å ha et godt syn. Jeg ser utrolig mye på skjerm, jeg leser mye, jeg sitter og skriver mye, så jeg blir fort sliten, og jeg merker at jeg har slitt mye med hodepine når jeg har brukt linser hele dagen. Så det er veldig viktig. Jeg tok FS LASIK-operasjonen hos Memira i Oslo. Mine forventninger til denne operasjonen var jo å få et bedre syn, og slippe å bruke linser og briller. Og jeg tenkte aldri på hvor mye tid som gikk, og penger som gikk til linser og briller og linsevæske og av og på hver morgen og kveld. Og jeg anbefaler absolutt alle som har dårlig syn å ta en øyelaseroperasjon. Det har liksom en stor positiv forandring i hverdagen som er veldig deilig. Det gjør at jeg har perfekt syn, og det er en god investering, tror jeg.